I økten staveferdigheter og stavevansker gikk vi gjennom begrepet staveferdigheter, og la på den måten det teoretiske grunnlaget for å se på elevers tidlige staveforsøk. I tillegg gikk vi også gjennom typiske stavefeilkategorier for elever i 1. og 2. klasse. Når vi nå skal se på stavevansker i 3. til 7. klasse, er det med utgangspunkt i forrige økt. Vi kommer til å vise mange av de samme feilkategoriene som vi så på sist, og grunnen til dette er at det som er typiske stavefeil i 1. og 2. klasse, og som da er en del av den naturlige stavutviklingen, ofte vil vedvare hos elever med lese- og skrivevansker, og bør fra og med 3. klasse gi grunn til bekymring. Vi skal også se på ortografiske stavefeil som gjør seg mer gjeldende fra 3. klasse. Vi starter økten med å se på de to grunnleggende prinsippene for skriftspråket. Det alfabetiske og det morfematiske. Skriftspråket styres i hovedsak av et alfabetisk og et morfemisk prinsipp. Det alfabetiske prinsippet, eller det fonematiske prinsipp, innebærer at språkets lyder kan representeres i skrift med hjelp av bokstaver eller kombinasjoner av bokstaver. Forståelsen av at talespråket kan skrives ned med å koble rett lyd til rett bokstav eller kombinasjoner av bokstaver er helt grunnleggende for stavutviklingen. I Norge så har vi ca. 44 språklyder. Noen landsdeler har flere, andre færre. I og med at vi har kun 29 bokstaver i alfabetet vårt, må noen lyder realiseres med hjelp av ulike bokstavkombinasjoner. Dette siste er spesielt utfordrende for elever med lese- og skrivevansker. Vi kommer nærmere inn på lyder som må skrives med bokstavkombinasjoner senere i denne økten. Når elever staver med utgangspunkt i det alfabetiske prinsippet alene, er det vanlig å si at elevene benytter seg av en fonologisk stavestrategi. Elever med lese- og skrivevansker stagnerer ofte på dette stadiet i stavutviklingen. Det morfematiske prinsipp styrer skriftspråket ut over det alfabetiske prinsipp, og dette innebærer at morfemiske hensyn kommer inn og styrer stavemåten. Morfemer er de minste meningsbærende deler i ord, og ortografisk kunnskap hviler på disse. Det innebærer at man må forstå at morfemiske hensyn kommer inn og styrer stavemåten til ord. Dette krever blant annet at vi klarer å skifte fokus fra ordenes lyder til ordenes mening. Skal eleven skrive godt, må han eller hun være bevisst på om rotmorfemet som skal benyttes her er gå eller god. Da det er disse som styrer om det skal skrives GOTT eller GODT. Hvis vi forenkler sier at vi tar i bruk to strategier når vi staver ord, så får vi to hovedkategorier av rettskrivingsfeil. En som knyttes til svikt i prosesser som utnytter fonologisk informasjon, og en som knyttes til svikt i prosesser der vi utnytter ortografisk informasjon. I tidlige staveforsøk er det en rekke fellestrekk som gir ulike feiltyper i stavingen. Noen av disse er alvorlige dersom de vedvarer utover skoleløpet. Vanlige feiltyper er bokstavbortfall. Dette kan være bortfall av stumme bokstaver, som kan være en form for alfabetisk regulariseringsfeil. Men så har vi også bortfall av bokstaver som ikke kan komme av at bokstavene er lydløse. Denne feiltypen forekommer tidlig i stavutviklingen, når eleven ikke har fått tilstrekkelig trening i å bruke skriftspråket, og kan for eksempel skyldes manglende oppmerksomhet mot de komplekse grafemene og diftonger. Denne feiltypen kan være et tegn på mer alvorlige og vedvarende stavevansker hvis det vedvarer utover skolealderen. Bokstavtillegg. En annen feiltype er at en eller flere bokstaver kommer i tillegg til de som er i ordets stavemåte. Dette er også vanlig tidlig i stavutviklingen, men alvorlig hvis det vedvarer, da det viser vansker med lydanalysen. I eksempelet så ser vi at det sneker seg inn en ekstra N og A i agurk. Anagurk. Det at eleven har lagt til en ekstra K regnes ikke som bokstavtillegg, da denne lyden finnes i ordet. Tvert imot kan det være at eleven allerede oppfatter det som at noen ord staves med dobbeltkonsonant. Bokstavomkasting. At bokstavene bytter plass er normalt tidlig i stavutviklingen, men igjen alvorlig hvis det vedvarer. Her ser vi at eleven har byttet om på bokstavene i sjokolade og lokomotiv. Bokstavforveksling. Når eleven ikke klarer å skille mellom bokstavene i alfabetet, kan det ha ulike årsaker. Det kan skyldes forveksling av visuelt like bokstaver som P, B, som i eksempelet her, hvor det skal stå blank og ball.
Forveksling kan også skje på grunnlag av lydlig eller artikulatorisk grunnlag. BD, GK, FV og DT. Alfabetisk regularisering. Alfabetisk regularisering henstiller til at vi staver ordet som om de var lydrette. Det betyr at eleven benytter en fonologisk stavestrategi, noe som ikke er tilstrekkelig når vi skal stave ord som ikke er lydrette. Denne feiltypen oppstår når vi i for stor utstrekning baserer seg på en fonologisk stavestrategi, og er den vanligste feiltypen i det alfabetiske skriftspråket. Feiltypen inkluderer utlading av stumme bokstaver, som ofte indikerer manglende skriftspråklig erfaring. Ortografisk generalisering. Ortografisk generalisering er en feiltype som oppstår når vi har tilegnet sider på rettskrivingen som vi overfører til staving av ord der disse ikke hører hjemme. Dette vedvarer sjelden og gir liten grunn til bekymring. Det viser tvert imot at elevene har begynt å danne seg en forståelse for norske rettskrivingsregler. Talemålspåvirkning i stavemåten. Talemålspåvirkning indikerer liten kunnskap om eller liten oppmerksomhet rundt det normaliserte talemålet. Dette er, som tidligere nevnt, veldig vanlig i begynneropplæringen. Eksempelet viser tydelig stavangerdialekten i stavemåten. Hvis vi nå oppsummerer, så har vi sett på følgende stavefeil. Alfabetisk regularisering og talemålspåvirkning i stavemåten. Og så er det ekstra viktig å følge med på bokstavbortfall, bokstavtillegg, bokstavomkasting, bokstavforveksling. Det disse siste feiltypene har til felles, er at staveforsøkene viser at eleven kan ha vansker med den fonologiske analysen. Videre skal vi nå se på ortografiske staveferdigheter. Etter hvert vil elevene benytte seg i større og større grad av en ortografisk stavestrategi. De ortografiske representasjonene er da veletablert i elevens mentale leksikon, og stavemåten er automatisert. Barn med dysleksi oppnår praktisk talt aldri dette stadiet i stavutviklingen. Samtidig så er det ikke slik at man benytter seg enten av en fonologisk eller ortografisk stavestrategi. De aller fleste elevene vil veksle mellom disse, alt etter om ordet er kjent eller ukjent. Vi skal nå se litt på de staveferdighetene som kreves når vi skal benytte en ortografisk stavestrategi. Komplekse grafemer. Som tidligere nevnt så har vi ca. 44 lyder i det norske språket, og vi har dermed lyder som må skrives med flere bokstaver. Siden disse må læres eksplisitt, er det viktig at dette får tilstrekkelig fokus i undervisningen, slik at man så tidlig som mulig lærer hvilke tegn og bokstaver som representerer de komplekse grafemene i skrift. De vanligste norske konsonantene som skrives med flere bokstaver er SJ, KJ og NG. Barn som utvikler dysleksi skiller seg fra barn med typisk stavutvikling når det kommer til komplekse grafemer. Hyppig staving og lesing av disse ordene vil kunne styrke koblingen mellom disse lydene og tilhørende bokstavgrupper. Diftonger. En diftong er en glidende overgang mellom to vokaler. Vokaler er de vanskeligste lydene å identifisere i talelydanalysen, og når man da skal identifisere denne, er det ekstra utfordrende. Å lære seg de norske rettskrivingsreglene for diftonger krever lese- og skrivetrening. Morfologisk regulering. Som nevnt innledningsvis styrer det morfematiske prinsippet skriftspråket utover det alfabetiske prinsippet. Dette innebærer at morfemiske hensyn kommer inn og styrer stavemåten. Et morfem opprettholder sin stavemåte uansett om det opptrer alene eller sammen med andre orddeler. Et morfem har også alltid samme skriftlige form, selv om uttalen kan endre seg fra ord til ord, som for eksempel her, hvor vi skriver 6, og 16, trygg og trygt. Formen beholdes selv om K-lyden i 16 høres ut som I, og G-lyden i trygt høres ut som K. Den morfologiske bevisstheten krever at vi klarer å endre fokus fra ordets lyd til ordets mening. Det som kan være spesielt vanskelig for elever er sammensatte ord hvor siste lyd i det første morfemet har den samme som første lyd i det andre morfemet. Da er det vanskelig å vite hvor morfemgrensen går, og hvis fokus er på lyd heller enn mening, vil de to lydene ofte realiseres med bare én bokstav, som i ordet tillegg. Ortografiske regler.
Norsk ortografi har mange rettskrivningsregler, som reglene knyttet til enkel eller dobbelt konsonant. Disse reglene er komplekse, og de inkluderer unntak. Det viser seg at det tar lang tid før norske elever klarer å lære seg disse reglene. Særlig elever med fonologiske vansker strever med å lære seg disse. Vi har også vanlige rettskrivningsregler knyttet til tillatte bokstavrekkefølger i norsk ortografi. For eksempel regelen med kun en M i slutten av ord, og regelen om at man ikke kan sette bokstaven J foran vokalene I og Y, og diftongen EI. Dette siste påvirker også staving av de komplekse grafemene, som i ordet ski. Meningsmarkering. Lydlige ord er avhengig av kontekst for at vi skal kunne velge rett stavemåte. Det er ikke mulig å vite hvilken stavemåte som skal benyttes ut fra en talelydanalyse når ordene høres helt like ut. Dette er en vanlig feiltype hos alle skolebarn. Låneord fra fremmedspråk. Ordene vi låner fra andre språk har ikke stavemåter som baserer seg på norsk ortografi og kan ha avvik fra norske rettskrivingsregler. Dette krever ordspesifikk kunnskap, så det tar tid å lære seg. Elever med lese- og skrivevansker stagnerer ofte tidlig i stavutviklingen. Det er derfor viktig å identifisere elever som strever med staving på et tidlig tidspunkt. Uten automatiserte staveferdigheter vil elevenes fokus ofte være på rettskriving når de skal produsere en tekst, og skriveutviklingen kan dermed stagnere.